Hi the fuck hello. Hello? Hi the hell. Missing someone, love with all your mind. Idosos qual é o meu vídeo? No shit, my bread. As usual, I can't decide whether you should live or not. Jeg skal ha en ny video hvor jeg tester matnyheter høsten 2020. Altså, det her blir dritgøy, fordi... Åh, gud, vent. Oi, gud. Det tirsdag. Jeg skal bare spise masse godteri og bli god og rund. Jeg var på Meny i går. Jeg føler at det der de har mest nyheter. Jeg vet ikke, jeg føler Meny den beste butikken, egentlig. Så jeg har i hvert fall vært innom Meny. Jeg skal smake på... Altså, jeg kan vise hva jeg har da først. Dette er jo en stor trend på YouTube om dagen, å teste matnyheter. Og altså, hvorfor ikke liksom... Hvorfor ikke bare la meg gjøre testingen, så kan du kjøpe hjemme? Først så må dere vite at jeg ikke så veldig glad i godteri. Og søtsaker. Jeg ikke kresen på mat, så om jeg synes det godt, så det godt. Det bare det at jeg kanskje ikke kjøper det selv. Let's start. Vi har Stratos Brownie Heaven. Vi har Freya Crisp med pianøtte, karamell, puffetris og rosiner. Vi har Salted Caramel. Den har jeg store forhåpninger til. Double Cut Roasted Onion Chips. Vi har Moro Double Cut Paprika og Pepper. Vi har en brus som Urge uten sukker Smooth Mango. Like, yeah. Vi har hummus fra Plantego, eller Plantego, eller hva hun. Jeg vet ikke om den her god, for jeg har hørt at den smaker fitte. Ny knekkebrød fra Vasa. Vasa knekkebrød. Tunn havre. Og så har jeg en litt livlig lime currysmak nudelpakke. Så vi har jo en del ting å smake på her. Så jeg tenker at vi bare skyver det litt sånn bort her. Og så tenker jeg at vi starter. Hva starter vi med? Jeg tror vi bare starter med den her, for at den så sjukt omtalt. Så den ser sånn her ut. Det da sjokolade med brownies i. Jeg ikke så veldig glad i sjokolade. Jeg ikke så veldig glad i Stratos sjokolade. Så det her could be interesting. Ok, det lukter, altså... Samme her. Det jo sånn brownie dough oppi der. Er det brownies? Lite brownie, for at det står at den skal være full av brownies, men det jo ikke det. Hvis du ser, så det liksom, det ikke så mye av den sjokoladen her som brownies, men det smaker mer sjokolade enn det smaker brownies, men brownies lagd i sjokoladen. Nei, den var jo veldig god, men veldig kvalm. Jeg vil si, jeg skulle ønske kanskje det smakte, altså, det kan hende en fin balanse mellom sjokolade og brownies, altså, hva vet jeg. Jeg spiser jo ikke så mye sånn her, men bare fordi jeg ikke noe glad i det. Jeg synes kanskje det kunne smakt litt mer brownies, at det var litt mer brownie i den sjokoladen, for nå følte jeg at det var mest sjokolade og litt brownie. Til om du ser. Kan hende ganske mye brownie inni her da. Hva er det jeg blir? Tegnekast. Jeg liker bedre vanlig sjokolade enn den her. Jeg er heller aldri en jente som har drivet. I'm not the girl who like makes brownie dough and eat it raw. I'm not that kind of girl. Så den her får tegnekast 4. For at den er spiselig, men jeg hadde ikke kjøpt den igjen, tror jeg. Men jeg hadde spist den hvis den lå der. Skjønner du? Neste crisp fra Freya. Den ser sånn her ut. Den skal da inneholde pianøtter, karamell, puffet ris og rosiner. Looks like a boop. Let's try. Den her liker jeg. Det smakte litt mer sunt på en måte. Og det liker jo jeg. Det smakte peanøttsmør i sjokolade med puffet ris. Det smaker litt sånn... Fordi karamell og peanøtter blir på en måte peanøttsmør, føler jeg. Så smaker det egentlig som en peanøttsmør... sjokoladebar. Men den puffa risen, den... Nei, den her synes jeg var veldig god. Den er ikke sånn helt min favoritt. Altså, den veldig god, men... Jeg vil gi den her en 4. Ternekast 4 den nå. Den går ikke helt top-notch, men den fortsatt god. Mer god enn vond. Nå tenker jeg at vi må smake på... Nei, jeg må ha den her. Begynner å bli litt tørst. Så en Urge uten sukker Smooth Mango. Så den her skal smake mango, da. Jeg liksom ikke så kresen, så det litt vanskelig å bedømme ting her. Jeg synes det litt vanskelig å bedømme, fordi at jeg synes ikke den smakte så dritt, men den smakte ikke så godt heller.
Det er et eller annet ettersmak her som er veldig sånn syrlig og veldig sånn uten sukkersmak. Man smaker at det er uten sukker i den. Nei, da vil jeg heller si at vanlig Urge er mye bedre enn den her. Jeg likte den ikke. Den får en tre. Den får en treer. Nei, den får faktisk en toer. Altså, jeg kommer ut og drikker den opp, fordi jeg er jo ikke så veldig kresen og sånt, men... Jeg har aldri kjøpt den her igjen. Æsj, det smakte billig. Det smakte som at det ikke er sukker, og altså når det smaker at det ikke er sukker, så er det jo ikke godt. Liksom, hva faen tenker du på? Ja, ja. Da går vi videre til Safari Salted Caramel. Nei, Salty Caramel Kjeks. Det har jeg hørt bra. Sånn her. Jeg er jo mer sånn potetgull, salt, kind of girl, enn altså cookies og sånt. Jeg hater det. Jeg kjøper aldri cookies, donuts og sjokoladeting. Altså, jeg liker det ikke. Jeg synes det blir alt for heavy. Potetgull og sånt, kjempeglad. Men, nå skal vi se om disse her imponerer meg, som de har imponert folk over hele vannet. Landet. Vann. Jeg forstår veldig godt hvorfor folk liker det her, fordi at jeg kan forstå folk som liker karamell. Jeg er ikke så veldig fan av karamell, jeg synes det blir alt for søtt og alt for mye, på en måte. Men jeg kan forstå hvorfor folk liker det, fordi at det er en cookie. Det er en cookie-konsistens, den er bløt her i midten, og så er det karamell her inne. Og det er sjokolade, men nei, jeg tror mamma hadde likt det her, men jeg blir så fort kvalm og sånt. Hvis jeg skal ta utifra folk som liker karamell og liker cookies og alt sånt her, så hadde jeg gitt den en solklare sekser. Fordi det er jo det som folk vil ha, regner med. Men for meg som ikke liker det her så godt, og sånn, så kommer ikke jeg til å kjøpe den igjen. Så for meg så blir det her en 4. Jeg kommer ikke til å spise det her, liksom. Det er alt for mye for meg. Jeg er veldig glad i vanlig safari-kjeks, fordi det er ikke karamell. Så jeg tror det er karamellen som gjør et eller annet for meg, fordi at jeg er ikke noe glad i ting med karamell i det hele tatt. Bortsett fra smilsjokolade, det likte jeg før. Da har vi disse to tingene her. Det er to potetgull. Altså, I love potetgull. Jeg spiser ikke så ofte, men jeg elsker det. Vi først skal starte med roasted onion, for at jeg elsker løk. Altså, fy faen, løk! Helt ærlig, broren, bare helt ærlig. Sånn ser det ut. Det er, en side er sånn roasted, og så, nei, en side er sånn hakket, og den andre er sånn flat. Jep, jep. Jep, ja, ja, ja. Åh, det knuller i munnen. Det her, kjempegod, kjempegod. Wow, masse smak, helt sinnssykt. Her har de fått noe skikkelig bra. Den knuller i munnen. Måre som måre. Det er det bare. Så denne her var en 6 av meg. Sånn, 6. Dritbra, dritgod. Altså, wow. Men nei, den var god. Den var skikkelig god. Uff, og det er ikke den brusen her. Så har vi en annen variant, en annen smak. Og det er paprika og pepper. Jeg er ikke noe glad i paprika på chips. Jeg vet ikke hva det er, men det smaker for det første ikke paprika. Og det smaker dritt. Kan hende at smakløkene mine er ødelagt, men jeg synes ikke dette smakte så mye. Det smakte litt mildere, men det smakte ikke sånn typisk æsj-paprika-chips som jeg har smakt før. Sånn som sørlandschips, spansk paprika. Altså, æsj, det er det verste jeg vet. Nei, men denne var god. Den smakte... Den med løken smakte absolutt mer. Men denne smakte godt. Det var ikke noe usmak her. Så jeg vil gi denne en 5. Bare fordi det smakte mindre enn den. Og litt sånn kjedelig. Det kan hende at det er fordi jeg har vært for kjøla at jeg ikke har smaksløker igjen, liksom. Nei, det får bli sånn. Så må jeg skille ned med den dritten her. Nei, aldri kjøpt den brusen her. Altså, fytt i rakkeren. Da er det på tide å smake på Vasa knekkebrød. Havre tynt. Man kan jo holde kjeft. Så knekkebrød ser sånn her ut. Det er ikke så lett å smake på et knekkebrød når man ikke har noe på. Da skal vi prøve hummusen fra Plantego, som har hvitløk, sitron, kikerter i seg, med hint av cayenne. Liksom her. Det lukta jern. Men vi får bare prøve. Jeg har ikke spist så mye hummus i mitt liv, så jeg vet jo ikke helt kanskje hva det skal smake, men let's go. Hæ? Er jeg for tett i nesa til å smake noe? Det føles som at jeg ikke har nok smaksløker til å smake hva det smaker med. Jeg synes det smakte godt. Jeg likte den her. Det var kanskje litt mye hvitløk.
Jeg likte dem. Jeg helt skutt baklengs nå, for jeg vet at Hanna Martine og Lones brakk seg av den og synes den smakte helt for jævlig. Så jeg vet ikke, er det noe galt med meg, eller? Jeg elsker det der avokado-pålegget deres. Det er jo også vegansk, det er jo vel et vegansk merke, tenker jeg. Men jeg synes den her var god, ja. Hæ? Jeg synes den var god. Og knekkebrød også, kjempeglad knekkebrød. Kunne kanskje ønske at det var litt mer frø på den. Jeg likte knekkebrød, smakte ikke alt for mye. Jeg salta. Det er helt greit, knekkebrød får en 4 av meg, for det er et knekkebrød. Den her, jeg synes den var god, men jeg synes den smakte kanskje ikke så mye. Jeg synes ikke den smakte, nei. Jeg synes ikke jeg fikk så veldig mye ut av den. Så en 3er, men den var ikke vond, men den var ikke noe god heller på en måte. Gir det mening? Jeg skjønner ikke om det smakte godt eller vond. Jeg prøver å tenke, har jeg for mye snør i nesa, eller er det her greit? Terningkast 3, har vi bare nudlene igjen. Det er nudler fra Mr. Lee. Det er jo, var jo mitt favoritt nudelmerke på ungdomsskolen og videregående. Altså Mr. Lee med altså kylling og biff. For eksempel kylling, og så den med biff. Favoritten min når jeg var ung. Jeg er så gammel nå. Så, det her er smak med lime curry smak. Så den er vel vegansk. Jeg elsker Mr. Lee nudler. Jeg synes de smaker mye. Det er alltid liksom nok i den. Så skal jeg smake da. Det er jo satans varmt, men... Du, det her var jo ikke noe smak. Var det det? Du, jeg vet ikke om jeg smaker noe. Altså, jeg vet ikke om jeg kjenner noe særlig smak her. Prøv safta da. Altså, hvis det er smaksløkene mine som har fucking spolert meg hele videoen, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Slapp av, ikke korona, jeg har sjekket meg. Men jeg er tett i nesa, da er det litt vanskelig å på en måte kjenne om ting smaker noe eller ikke. Fordi mye av smakene går gjennom nesa. Hold deg på å si, du lukter jo mens du... Ja. Jeg vil konkludere med at det smaker ikke en damn shit. Nei, det smaker ingenting. Jeg hadde aldri gjettet hva slags smak det her var. Da hadde jeg gjettet selvfølgelig at det var vegetariansk, for det smaker jo ikke noe kjøtt oppi. Men altså, lag en bedre vegetariansk nudel enn det her. Det smaker null. Altså, det smakte null. Jeg skjønner ikke de som sitter og lager det her og tenker, altså, jeg er skuffet. Det er jeg faktisk, fordi jeg trodde denne her skulle smake godt og være sånn, Nei, den smaker ingenting. Så den har noen 2 av meg, men jeg kommer til å spise den opp, fordi at jeg kaster ikke mat, og det er masse nudler igjen. Den smaker ingenting. Nei, det her er helt forferdelig. I hvert fall, det her er det jeg har testet i denne videoen her, og det som er de høstens matnyheter som jeg tester, fordi... Jeg tenkte det er ikke noe vits å kjøpe lakriss og alt sånt der, for det liker jeg ikke, det er det verste jeg vet. Som jeg hadde kjøpt lakriss, så hadde jo ikke jeg hatt muligheten til å rate hva det, om det var godt eller ikke, når ikke jeg liker dette vanlig. Men det her var hvertfall det jeg ville teste i denne videoen her. Gjerne kommenter om dere vil at jeg skal teste noe annet, og om jeg skal teste vinternyheter eller julenyheter og sånne ting, for det har jeg veldig, veldig, veldig lyst til. Så, med det sagt, så er det bare å trykke på liker. Hvis dere likte videoen, abonner på kanalen min. Altså, det er så mange av dere som ikke har abonnerer, og det hjelper både meg og dere å abonnere på kanalen. Og hvis dere likte noe av det her, hvis det er noe av det her dere har smakt og er helt uenige med meg, gjerne kommenter det, altså jeg er åpen for alt. Synes dere de her smakte noe, liksom? Men med det sagt, så skal jeg og Mr. Lee her, den dabbe Mr. Lee, spise. Så snakkes vi i min neste video. Ha det!